Når man ser tilbake på 2012 var det et godt år for kinoene i landet, både for norsk film og internasjonalt, og 2013 ser ikke ut til å bli et dårligere år. Tommy Livrød ved Kilden Kino mener vi har mye å glede oss til. Da har vi endelig beveget oss inn i 2013, som ser veldig bra ut for oss som jobber på kinoen. Mye gode filmer i alle sjangre, mye norske filmer som kommer. Men først, i morgen, så er selveste Tom Cruise som spiller etterforskeren Jack Reacher. Det er basert på en suksessromanserie, og det er mange som har ventet på at dette skulle bli film. Jeg har sett den, og den holder absolutt forventningene. Det er spisse replikker, det er mye bra action. Så her er det bare å sette seg godt tilbake og kose seg skikkelig med en god actionfilm. I dreamed a dream in time gone by, when hope was high, life worth living. For de som ikke allerede har sikret seg billetter, så har Les Misérables premiere 18. januar. Det er endelig så får vi den musikalen på lerretet. Den er en veldig solid produksjon, masse kjente skuespillere. Litt sånn som man kan tenke når man så Pierce Brosnan synge i Mamma Mia-filmen, at det var spesielt. Det er litt sånne aha-opplevelser her også, men det er fantastisk spennende historie som er skytig bra. Og det er disse catchy musikalske innslagene som gjør at i hvert fall jeg har gått og synge fælt på dette her rundt omkring i bygget. Så jeg anbefaler folk, skaff dere billetter. Dette her blir kjempestort. Det er jo ikke helt min type film, men det er mange som synes det er gøy med blod og gørr. Da er det Texas Chainsaw i 3D som har premiere i morgen. Her er det bare å ta på seg 3D-brillene og se opp for blod og splatter. Selv om storfilmen Kon-Tiki var en publikumsfavoritt innen norsk film i 2012, hadde ikke barna så mye å velge i. Med 15. februar får de endelig en god norsk spillefilm. Om ikke så lenge så kommer jo Karsten og Petra, som det er knyttet store forventninger til. Og der tror jeg hele familien, bestemor i toppen og barnebarna og hele pakka vil ta turen til kino. Og det gleder vi oss til.